Ikke du vet at man ber for bostad. Nei, er det ikke? Er det ikke? Det? Hva? Er det ikke banan? Knapp? Fyll? Bestemme? Er det ikke gammel hans eller bestemme? Jeg har stått sånn som lustig, så er det som en dag. Så bra! Takk for invitasjonen. Spennende å få komme her og skulle rette fokus på litt mer enn økonomiske rammer, regler og forskrifter og kvalifisert personell. Men heller se litt på personene bak flotte tiltaksplaner og økonomisk situasjon. Og kanskje tenke litt utenfor boksa og bruke handlingsrommet maks for å sikre best mulig kvalitet for enkeltpersoner. På kartet stemmer svært sjelden med terrenget når vi har med mennesker å gjøre, men det vet dere jo allerede. Sier jeg ikke fyker rundt på scenen her nede, får dere bare se før dere en rimelig aktiv gestikulerende høylytt fyr. Nå kjører vi i gang slik at professor Peder også får sagt litt før vi til kvelden. Jeg har ALS. Amyotrofisk lateral sklerose. Det er en diagnose som det ikke finnes behandling for, og den er helt dødelig utfall. Så her gjelder det å smi mens det like er varmt, så Øystein Sundesyk. ALS kan enklest forklares som at ledningene fra hjernen ut til hver enkelt muskel sakte men sikkert eier vekk. Som regel er øynene det siste som blir rammet. Jeg er i dag 98% lang, og lungene fungerer ikke i det hele tatt, derfor respirator. Jeg bor hjemme i kjellerleiligheten, der jeg har døgnbasert tilsyn fra hjemmetjenester i kommunen, 16 ulike pleiere totalt. Ann-Marie og ungene bor i resten av huset. Jeg er utdannet lærer, og det er blant annet at Bjørn Nedre Skøye som sjef her på Skøye ungdomsskole på ca. 18 år siden. Jeg har brukt diagnosen for alt den er verdt i oppdragelsen av egne unger og venneflokken der. Jeg bruker å si følgende, alt dette som er tema akkurat der og nå. Jeg vet ikke dette helt sikkert, men forskerne mistenker at ALS skyldes neglebiting. Det er ikke gjort opp middagen min, plukking i nasa, krangling og slåsting med søskene mine, smugrøyking, flyging, dårlig orden på gutterommet, og så videre. Meget effektivt det der. Bjørn bestilte et foredrag om verdier. Jeg skal forsøke å si litt om hva for verdier som har formet meg, hva for verdier som er viktige for meg i min situasjon, og hva for verdier jeg vil at ungene mine arver videre fra mora og meg. Verdier i dette innlegget vil ha en ganske løs og bred definisjon. For å få fram poengene mine, må dere pent nødt til å bli litt kjent med familien min sin historie, fra jeg var ganske liten bjokk og fram til i dag. Jeg valgte å la Finn lese opp for meg, siden stemmen på PC-en høres ut som en utenlandsk drikkeforvær. Mamma og pappa, henholdsvis sykepleier og lege, hadde nylig flyttet til Ålesund etter studie- og turnustjeneste i Bergen. Jeg var 2 år, og mamma fikk tvillinger i august 1973. Alt lå perfekt til å rette for en lys framtid for familien på 5, da mamma plutselig ble alvorlig syk, kun 2 måneder etter tvillingene ble født. Blodpropp i hodet gjorde hun lam og uten tale, men helt klar i kroppen. Det ble en del tøffe og harde år for pappa, i full jobb, 7 kone og 3 unger. Måten han og mamma takler den nye situasjonen på, imponerer meg mer og mer etter hvert som jeg erfarer selv hvor tøft livet kan være. Livet er ikke for amatører, bruker pappa å si.
Det kan jeg etter hvert skrive under på. Vel, og fysisk skrive under kan bli litt utfordrende med hendene som er utlandet. Mamma ble litt kasteboll mellom ulike avdelinger. Hun ble først innlagt på medisinsk avdeling 16. oktober 1973. Bare to måneder etter tvillingen ble født. Dagen etter ble hun flyttet til Rikshospitalet i Oslo. Etter 5 dager der var hun tilbake til medisinsk avdeling på Åsa. Etter 10 måneder ble hun flyttet til sosialmedisinsk avdeling på Åsa. Og etter hver 5 måneder der fikk hun komme hjem 22. mars 1975. Hun bodde hjemme fra da, og til hun fikk plass på nærhjemmet på Åse, avbrutt av et opphold på Sunnaas i ca. 10 måneder. I 2011 måtte hun flytte til Blindheim omsorgssenteret, der hun ble til hun døde i 2013. Da hadde hun vært lam i 40 år, og overlevd 3 ganger med kreft i tjukktarmen, i tillegg til flere seneoperasjoner på grunn av stadige spasmer og kramper. Flere karoperasjoner. Ingen er helt oppklaget på situasjonen for denne som ble syk. Tøft av meg. En stadig bytte mellom ulike avdelinger ble mamma vanskelig engstelig. På en av avdelingene ble hun nektet å ha døra åpne. Oversyk ble jeg ønsket, sa at hun ikke måtte legge seg til slike uvaner. Så da måtte hun ligge der mutters alene, urørlig, full av klaustrofobi, måtte pent vente til noen kom inn. Det må ha vært et maleritt uten like for henne. Jeg vet av egen erfaring fra da jeg fikk operert en trakostomi, at jeg var livrett for å ikke få hjelp når luftrøret ble fullt av slim. Når det lagt luft ut gjennom trakostomisåret, fikk akutte smerte i samme område, eller at jeg hadde følelsen av å bli kvalt. Heldigvis går utviklingen fremover, pasientene og menneskeværet er kommet langt mer i fokus. De 3 månedene jeg var på medisinsk intensiv, da jeg fikk trakostomi, fikk jeg ha døra på vidt gap, non-stop visuell kontakt med kameraet fra vaktrommet. Jeg kunne gjerne forstått ved hjelp av en UPI-tavla, som dere sikkert har sett oss bruke her i dag. Det vil si, dersom de 4 som kunne systemet, var på jobb. Mamma var avhengig av at pleierne spurte ja og nei spørsmål. Du kan bare tenke deg hvordan det er å krampe og måtte vente på at pleierne skal stille rette spørsmålene. Er du sulten? Er du varm? Fryser du? Er du tørst? Ligger du lågt? Må du på do? Er du for lyst av rommet? For mørkt? Skal puta ned? Opp? Dyna ned? Opp? Er du smerte? Ok, er det i armene? I mat? Og så videre, og så videre. En episode på medisinsk avdeling rett etter hun kom fra Rikshospitalet kunne gått riktig så galt. Hun var plaget med feber og generell verk i kroppen, så det var mistanke om lungebetennelse. Hun ble helt hysterisk da de ga henne penicillin. Hun visste hun var allergisk, men fikk ikke sagt ifra til dem, og fikk dermed anafylaktisk sjokk og held på å dø. De klarte så vidt å redde livet. Og det må være bra frustrerende å ligge der og vite at behandlingen du får mest sannsynlig vil ta liv av deg. Og at også utdannet sykepleier selv. Da var på Sunnaas, Helga pendlet pappa og også ungene for å besøke. Pappa hørte på den samme Jim Reeves-kassetten i Vi. Hver gang vi reiste ned over, etter at han var ferdig på jobb fredag etter middag. Så jeg visste cirka hvor langt vi hadde kommet. Alt dette kan låte i en sak. Etter at mamma ble syk, bodde jeg store deler av tiden med farmor og farfar i Mausevågen, frem til skolealder. Pappa var i full jobb hele veien, bortsett fra et par viker rett etter sykdommen inntraff. Mormor kom fra Stord og tok seg av tvillingene. Venner, naboer og alt også. Pappa sier han ikke husker så mye fra de 5-6 første årene etter mamma ble syk. Full jobb med vakter både dag, kveld og natt, gjorde at familien var helt avhengig av hjelp fra slekt, venner og naboer. For i det hele tatt overlevde.
Velferdsstaten var ikke så utviklet og effektiv som i dag, selv om enkelte sjeler hevder at velferdsstaten fremdeles ikke er utviklet og langt ifra særlig effektiv. Siden mamma ikke kunne snakke, var det en ekstra utfordring for henne å gjøre seg forstått, med stadig nye pleiere på vakt på sykehuset. Og dette er noe selv erfaring med kan være en skikkelig utfordring, og det er vanvittig frustrerende. Pleierne prøvde sitt ytterste for å forstå, men det gikk dårlig når det aldri ble kontinuitet. Derfor jobbet og gav pappa for å få en sykepleier som kunne være hjemme med oss, slik at mamma kunne bo hjemme med en sykepleier når pappa var på jobb. Hun kunne dermed ha færre folk rundt seg, derfor ha mye større forutsetninger for å gjøre seg forstått. Hun var for syk til å være på sykehuset, bruker pappa seg. Jeg utviklet etter hvert en teknikk med å lese på munnen henne, slik at hun fikk kommunisert det mest nødvendige. Pappa ble pleieren henne resten av døgnet, når han ikke var på jobb. Vask, stell, mat inn, krølletang, pynting, krem og lyksyr. Pleier etter hvert kjente rutine for ham. Han stod flere ganger i løpet av natta for å snu henne, for å unngå liggesår på trykk. Han sier han søv kun på ene øye i mange år. Eksempelet han og mamma viste oss ungene er sett kraftige og varige spor. Livsmot, livsvilje, humor, galgenhumor og det å tenke på andre har oss tre søskene hatt i bagasjen for oss var små. Og det er nok i sterk grad derfor jeg valgte å forlenge livet med respirator da lungene mine takket for seg i 2009. Mamma, med hjelp av pappa, hadde vist meg at det er fullt mulig å ha et fullverdig liv, selv om man hverken kan bevege seg eller snakke. Mamma var like god mamma som alle andre mødre, og viste det bare på en litt annen måte enn å klemme, lage mat, kjenne og gi hjelp, klapp på stuka. Hun viste det med øynene, en morsom kommentar, med smilene, eller med en morsk mine dersom vi begynte å ete før alle hadde fått mat på tallerken. Det var naturlig nok den vi spurte når hun ville ha litt godteri. Pappa? Nei, forresten, jeg spør om meg. Hvor pappa tok kreftene ifra de første 10-12 årene, det er ikke godt å si. Og se hvor han offret seg helt for mamma og oss ungene. Fortsatt i full jobb, helt da han ble delvis tvungen av helsevesenet sitt reglement til å trappe ned i fylte 70-årene. Han jobbet for øvrig 2-3 dager fremdeles på ortopeden i en alder av 74. Han tok mamma med på konsert når hun var med i skolekorpset, når hun spilte fotballkamper 17. mai og så videre. En fantastisk innsats for at hun skulle få se på oss, og at oss ungene skulle vite at hun følte med oss. Oss husker heldigvis ikke mamma fra tida som frisk, hvis man kan si det på den måten. Derfor var det helt naturlig for oss, at oss ungene, at hun hverken kunne gå eller snakke. Som nevnt fikk hun etter hvert plass på nevrohjemmet på Åse. Der var det få og stabilt personell som ble godt kjent med henne, og de fleste ble gode til å lese på henne. Og ikke minst hadde de bedre tid enn pleierne på sykehuset. Hun følte seg trygg og ivaretatt. Nevrohjemmet gikk 5 minutters gange fra huset vårt på Åse. Lettvinn for oss ungene å ta turen når vi hadde lyst. Pappa tok henne en par onsdag kveld og i alle helger og ferier. Oss ungene fikk ganske tidlig ansvar med å se dette, altså passe mamma. Når pappa måtte en tur på butikken, hente noen papirarbeid på kontoret, hadde bakvakt og måtte på jobb for å operere. Det kunne skje både dagkvelds eller nattestid i helgen og i helgene. Oss måtte se til henne at hun fikk vatten, mat, medisin eller mat på do. Og så var det gjerne 10 år da hun startet med dette. Da kunne vi lese på munnen henne. Det var forresten en fordelaktig kunnskap i forhold til kompisene våre. De turte aldri å kviske hemmeligheten når vi var inne i veien. Da de var heldig overbevist om at vi kunne lese på alle sine lipper.
Når pappa hadde bakvakt i helga, onsdagene eller i feriene, måtte en av oss ungene alltid være hjemme, eller med en nabokompis. Hvis pappa ble tilkalt på jobb, måtte vi være klar til å være med mamma. Det var ikke alltid like lett å akseptere når vennene våre var på fritidsklubb eller labbedans osv. Men nå ser vi i voksen alder at mamma og pappa hadde et klart mål med å gi oss dette ansvaret. Kanskje vi fikk lære tidlig å tenke ørlite på andre enn oss selv. Ikke minst at en er i en så spesiell familiesituasjon som har alle bidratt for at det skal fungere. Pappa har sagt at målet deres var at hun skulle unngå fengsel og få oss en noenlunde utdannelse og god jobb. Det er målet greide deg. Oppveksten og oppdragelsen de ga oss er gull verdt i den situasjonen jeg har meg. Feiterviljen til mamma og ja-innstillingen til pappa har gitt meg 10 år for lengre levetid hittil. For jeg hadde aldri valgt respirator dersom ikke mamma hadde vist at livet som lam og uten tale faktisk kan være ganske ålreit. Da hadde jeg vært død for snart 7 år siden. Bonusen er at jeg har fått fulgt Ingrid fra 9 til 19 år, og Sivert fra 6 til 16 år. Jeg har fått følge mamma til grava, i stedet for moment. Jeg har fått være gift med Anne-Marie, som jeg elsker over alt på jord. Jeg har fått et par priser for arbeidet hos jeg for å opplyse folk og instanser om det å leve med ALS. Jeg har fått møte flere kjendiser i forbindelse med dette arbeidet, eller som mamma vil ha sagt. Med glimt i øyet, kjendisene jeg får møtt meg. Jeg har ikke planer om å gi meg på mange år enda, men jeg har lyst til å leve det for å oppleve på bestefar. Jeg er nemlig sikker på at jeg blir en kul bestefar. Jeg har antagelig vært en grannskolereik fyr før jeg fikk ALS, hvis jeg skal dømme ut fra den hjelpen av kompiser, familie og så jeg noen ukjente i bidrag. Mistenker at det kan ha med oppdragelsen og oppveksten å gjøre. Pappa har alltid vært et ja-menneske, selv hos lytene han har alltid hjelpt andre, for han vet selv hvor mye det betyr å få hjelp når det regner på. Verdien av å være en ålreit person, hjelpe andre, tåle å ha det litt tøft i livet, og møte utfordringer med litt godt humør, er verdier jeg håper mine barn skal ta med seg fra oppdragelsen jeg fikk, og som jeg prøver å gi videre til deg. Verdier, sett med mine øyne, her jeg sett, er for de fleste helt naturlige små ting man nesten aldri tenker over. Verdien av å ha mulighet til å klø seg nøyaktig der de klør, uten å ha hjelp. Verdien av å kunne snakke og forklare hvor det klør, uten å bruke øyet peipetavle eller denne ustyrte PC-en. Verdien av å kunne røyse seg og åpne døra når det ringer på. Verdien av å kunne ete og smake god mat, i stedet for å måtte få flytende næringen med en knapp om magen. Verdien av å kunne vaske seg selv, og få lov å dusje mer enn en gang i vika. Verdien av å kunne gå på do selv, i stedet for å pisse i en pose på leggen og drite ved hjelp av klystøyre. Sengeliggende. Verdien av å kunne spille FIFA med polen, eller spille fotball med hjemmeungen. Jeg synes helt ærlig at folk generelt syr så mye om tidsklemmer. Det er et forbannet privilegium av det travelt. Jeg skulle gi begge armer og bein for å har dagene fylt opp med kjøring av unger, foreldremøte, snømåking, oppvask, støvesuging, dugende av maling av rekkverk, jobb, leksihjelp og krangling med pubertale tenåringer. Men uten armer og bein hadde mye av dette blitt nok så vanskelig. Jeg ville i hvert fall ha gitt hårmanken min. Always look on the Lord.